Ja, da var det klart for fredagen og ukas lokale helter. Jeg kan dessverre love dere at det ikke blir noe nytt. Ja, velkommen til lokale helter igjen. Det blir torsdag og du ser på ETV. Det blir det første skikkelige lokale helter på det nye året. Forrige torsdag så var det bare lokale helter. Vi hadde en konsert, Me and the JoJo's. Denne gangen, som lovt, så har jeg gjester i studio. Det dreier seg om en spennende band fra Stavanger. Men først, se hva som har kommet. Det pene band-LP-en. Det er vel en gledelig overraskelse til de fleste av dere. Det er de som har vært nede og hentet et par singler som erstatning. Kom og vis oss de singlene, så skal dere få med dere en LP og. Dere andre, kom og hent dem nå. På slutten av programmet her, så vil det bli vist en liste med de som har vunnet det pene band-LP-en, og resten av de som har fått plater hos oss og enda ikke har kommet og hent dem. Kom igjen. Ellers, borte fra det pene band, en ingenting-CD jeg gjerne ville vise fram. LP-en vis, den ble jo revet vekk når jeg kom seg ut med en CD. 5 nye låter utenom LP-en. Kan være interessant for dere som ikke har fått sjanse til å ta LP-en. Kjøp den. Så var det dagens gjester. Som dere vil se, så har nok jeg klippet håret mitt imellom jeg hadde de i studio og nå. Men her er de altså. Just Before Dawn. Vi har Just Before Dawn i studio i dag. Og vi skal vel snakke litt om denne CD-en deres. Er det bare platene som selger den? Det er bare platene, ja. Det av platebutikker. Sementen, ja. Pub selger den også. Ja. Og brormen og søsteren min og søster ja. Hans og venner og kjente. Kanskje vi kan få lov å selge den for dere også? Det er det, glemmer han. Ja, det tror jeg vi skal gjøre det. Men Just Before Dawn. Vi måtte jo klare oss å grave litt før vi fant frem til dere også, faktisk. Vil dere ikke bli spredt annet enn av slektinger og et svært selektivt utvalg plateforretninger. Det er jo litt eksklusivt når det er vanskelig å få tak i, liksom. Ikke det at det er så økonomisk riktig, men nei, det er grunn, altså det er ikke så lett å komme seg frem og rundt omkring og bli solgt på velt. Man har jo ikke plateselskap som backer seg opp på sånne ting, så liksom må jo ha hvis man får hjelp fra de, eller sånne ting, så hadde det vært veldig greit, men sånn som vi nå er vi er spredt for alle vinner, sånn personer, når jeg lever i utlandet og skal prøve å være med i et band her hjemme i Stavanger, og det er ikke så greit, og det er ikke så greit alltid det, men det ja, det kan sikkert bli vanskelig. Ja, nei, vi øver en gang i år, og det er de gangene vi, eller, de gangene vi er i studio, eller har konsert, eller et eller annet sånt. Det pleier å være andre påskedag. Ja. Har dere hatt mange konserter? Nei, ja, en med siste 3 årene. Det var på Folken. Ja. Det var en litt, sånn, litt større prosjekt med eget lys og hele opplegget, så det var. Er det lenge siden? 3 år siden. Ja, jeg har gått glipp av den saken der dessverre. Det. Ja. Det var veldig greit. Vi legte inn, vi fikk et veldig bra anlegg fra Kristiansand opp, og i mangel på anlegg her, til de hadde ikke anlegg, de hadde legt ut anlegg, de andre, så her i Stavanger, men så hadde vi en del dyktige musikere, og det var fullt hus og stormen i jubel, og veldig greit. Men det tok en stund før CD-en kom ut etter den tid. Etter ja, 3 år. Egentlig så skulle det bare være en single. Vi tok opp 2 sanger i påsken. Så i fjor så skulle det være, eller ja, i fjor, så skulle det være single. Og så fant vi ut at det var mye gøyere å lage EP, for da fikk vi med flere sanger, så slapp vi være så nøye med hvilke sanger vi tok med når det ble mange så oppe i det, liksom. Ja, det ble dårlig. Kvantitet og kvalitet, ja. Ja. Og så snakket vi med Truls Birkeland, så han som har vært veldig aktiv når det gjelder å være tekniker for oss. Opp igjennom uansett hva man holdt på med. Og han mente det at det var jo bare tull å gi ut EP når vi kunne gi ut CD. Og siden vi ikke er av de aller vanskeligste å overtale, så tenkte vi, ok, drit i med å gjøre CD. Han fyrte jo opp under, liksom. Han er jo vant med å jobbe i Oslo, han kjenner til digital teknologi, han vet hvor bra dette kan bli, og sånt, og utgiftene, det er ikke så mye mer, liksom, enn en EP, sånn. Det er jo en del mer, men det er liksom,
vi prioriterte de kronene. Det er jo veldig skøy å ha en CD i samling, sant, ved siden av Black Sabbath og Floyd og så. Ja, når vi snakker om EP's CD, var det 12-tommer dere tenkte å lage da? Vi tenkte på det sånn i utgangspunktet, ja. Og det er vel prisen omtrent lik, er ikke det? Ja, det er litt billigere. Men det er en dyre produksjon, for vi har jo en hele bok her som vi trykte opp med tekster og bilder og sånt opplegg, og cover er for seg gjort, og ja, det er en ganske dyr produksjon, men jeg vet ikke, folk reiser til Syden to ganger i år, og vi spiller en CD, du kan se det på den måten. Og så gjør det oss jo skikkelig lyst til å få barnebarn, når vi kan ha noe sånt til å vise deg. Så hjelp å føre slekt og videre, liksom. Nei, en grei prioritering. Ja. Ja, det er jo veldig gøy å holde på med, liksom. Men det er vanskelig forhold. Ett år dere øver, altså en gang i året. Ja, altså påskeren pleide å øve, og så har vi pleide gjort noe i sommeren. Eller omvendt. Ja, det er veldig koselig når jeg traff han tredje mann, som dessverre ikke er med, Kjell Kjetland. Det er jo han som er vokalist i band, og han traff jeg i skog og mark når vi var ute i militæret. Han da var med og sang sånn, typ sånn gutta-boys-sanger, og han veldig bra stemme, vi tok han med hjem og prøvde han ut i kjelleren hos Tore. Gustav Boys-sanger, det er sånn, oh, when the saints go marching. Ja, ja, ja. Da liksom tente han på det som jeg holdt på med, og vi tente på stemmen hans opplegg, og etter den tid så har jo, ja, jeg har vært fire år mitt i utlandet, og han har vært i utlandet, og Tore har vært hjemme, og så vi sårte kanskje med en kassegitar, og så tatt opp i dusjen og sånne ting for å få romklang og sånne ting, og sendt hjem til Tore, og han har sendt svar med kassett og til oss, altså det er veldig gøy, altså det. Dere synes kanskje det er litt interessant å jobbe på den måten der også med å sende det, det blir omtrent som postkjart. Men jeg kunne jo ønske oss å ha hatt et studio som Peter Gabriel har med nydelig utsikt og utstyr til flerfoldig millioner, men ikke. Nei, det vil jeg ikke. Greit nok. Det er greit nok, men. Nei, det fungerer. Vi klarer å gjøre det vi vil, og da det er klart at det var veldig gøy å kunne ha vært en gjeng som samles i kjelleren og øvd og hatt det gøy, sånn. Men vi får gjort det vi vil på den måten her, og det fungerer bedre enn hvis vi skulle hatt et band som ligger på is, liksom, så og så lang tid om gangen. At, ja. Det som er veldig greit, sånn som jeg gjør, at vi er tre stykk, så er dette her prosjektet, som har vært nå noen år, og når vi trenger folk, så leier vi, låner vi inn av lokalmiljøet, det, så. Sånn som vi har med Frode Larsen på trommer og Eivind Nome på bass. Og så har vi to kordamer. En som heter Hilde Grandahl, og en som heter Camilla Myrås. Så det er liksom. De er veldig kjekke å stige opp, og denne Truls har jo vært bare glimrende. For de som kjenner Truls, så spilte han jo i Blond on Blond. Det var jo han egentlig Blond. Og jobbet i Vestaudio nå, han i Oslo, og gjør. Han gjør det veldig bra i Oslo, han kommer tilbake her og vil hjelpe oss å stille opp. Det er utrolig positiv respons vi har fått fra alle som er henne, så til å spørre om de vil være med på noe. Siden dere snakker om Oslo og utland, og, er dere et Stavanger-band? Ja. Ja, altså utlandet det er kun sånn for at han skal bli skult da. Vi lærer på det. Nei, vi er Reinbakker Stavanger-band. Ikke noen ting annet. Eneste grunn til at vi dro til Oslo og mikste ned dette, var at de hadde digitalt utstyr, og Truls var der. Hadde han vært her, så hadde vi gjort det her, liksom. Så har dere prøvd å komme denne CD-en i Oslo eller i utlandet? Nei, ikke lenger enn til Nærbø. Nei, vi har vært rundt omkring her til nær radiostasjonene og sånt opplegg, og du sier at vi tok ikke kontakt med dere, men det er jo fordi at dere var vanskelig å finne. For oss ikke har kabel og Sky og sånt, så det er ikke helt lett. Det er bare å beklage. Ja, men nei, vi har holdt på her veldig privat egentlig, med venner og kjente og litt rundt sånn. Og gitt ut uteplasser i byen, og alle plasser i byen som spiller musikk er interessant for oss å gi en CD til. Så. Jeg har hørt dere på radioen. Ja, han har lagt et par ganger, egentlig. Ja, de har, jeg synes de har vært egentlig ganske flinke å spille, og sånn litt sånn jevnt over. NRK da? Har dere prøvd det på? NRK, ja, jeg var nettopp nå, fredag var det et veldig glimrende program fra NRK Rogaland. De hadde om musikk 91 da i Rogaland. Og der var de hadde jo med alt som hadde blitt gitt ut av Stavanger-band og Rogaland-band.
alt fra Leif O. Vandernes, ikke det? Og Vestlandfanden og Home by the Sea og veldig mye. Ja. Og der får vi. Der jobber vi. Det var ja, det er kjekt. Det ble veldig positivt at de tok kontakt med oss også, og fikk med at vi fikk være med på dette. Og så, der har vi vært i Pandoras jukebox. Jeg mener, det er grensesprengende. Det er grensesprengende. Det er sånn vi fikk høre når vi begynte, for, liksom, vi begynte å komme litt i gang for 5, 6, 7, 8 år siden, så sa søsteren min at ja, det var ikke noe å skryte av før vi hadde vært i Pandoras, liksom. Nå har vi vært der, vi er en av de store. Ja. Skal vi ta en sang? Ja, det var kjekt hvis du ville det. Ja, egentlig så var det du som skulle spørre oss om vi kan ta en, men vi har så lyst til å spille den selv. Vi sitter jo med gitarren på fang og hoppe. Tar det på eget initiativ. Det var Mighty som var det den du ville gjerne spille. En sang som heter Mighty, altså en sang om egentlig bare essensen av det å være mørkredd. Når du legger deg i natt og veggene begynner å komme litt nærmere, og du hører folk som visker i bakgrunnen og sånt. Ja, Tore har jo en del spesielle personlige opplevelser da, så kanskje ikke alle andre kan relatere til, men det er i hvert fall... Ja, når du hører lyder, så typisk sånn du forbinder med døde folk og sånt, da passer denne her sangen her. Dette her blir jo TV-studio-versjonen vår, i og med at vi til vanlig har med Kjell Shetland som synger, så korer veldig mye på denne her og sånt, så... Jeg kan ikke teksten, så jeg må sitte her og... Ja. Jeg får ta Shetland som stemmer. Det er positivt at dere stiller opp. Ok, men da prøver vi oss på Mighty. I'm gonna break down.
Horace. Siden jeg er det eneste publikum her inne, så får vi gi dere en liten applaus. Takk. Flotte greier. Men dere spiller ikke så akustiske versjoner til vanlig. Denne her er faktisk like akustisk, men det er veldig mektig kor. Mer sang. Sånn. Det er som jeg prøvde å kore her nå, det er liksom back-up i hvert fall med 200-300 stemmer, pluss vi legger det opp på hverandre bare for å få et mektig stort. Ja. Liksom, han gjorde seg enormt godt, han gjorde seg enormt godt. Takk. Det er jo et av poengene våre, så prøver vi å få så mye mulig sang inn som vi kan da, for dette. Vi synes det er veldig, det er det fineste instrumentet vi har, selv om gitar, det er ikke våre, men det er veldig anvendelig vi kan bruke det, så på mange forskjellige måter. Så det veldig gøy å jobbe med korarrangementet. Har han samme korbakgrunn som deg, for å si det sånn? Han, hvem? Tore? Nei, ingen altså, har korbakgrunn. Du snakket litt om militæret og sin... Ja, ja, det er veldig morsomt faktisk, for meg og Kjetland, vokalisten vår, så vi er veldig glad i å lage musikk, og synge sanger, og i begynnelsen så var det liksom plagsomt med meg, han hele veien sang tostem, men rundt juletider så var hele klassen med på å synge julesanger og altså forskjellige sanger, og til og med noen av de sangene som vi hadde i den tiden gikk de mot en lunte på. Det er veldig koselig, altså. Det er gøy, det er kjekt, altså. Det skaper stemning i alle tilfeller i situasjoner. Og det lurte på var ditt forhold til sangen, det samme her? Nei, altså, vi begynner jo å bli fundamentalt forskjellige om at jeg ikke har noen ting med militær å gjøre det hele tatt. Og det er der de har fått koreopplevelsene sine. Men altså, jeg synger veldig mye og spiller kassegitar på fester og strender og sånt. Og det synes jeg er veldig gøy. Og da har det jo lett for å bli at du må ta en annen stemme når det kommer folk og presser seg på å synge sånn som de har. Så jeg er liksom nødt til å ta annen stemmer innimellom. Nei, det er veldig gøy å holde på kore og sånt. Vi hadde nettopp en fotosession her i Bjørsteparken, og det var et par som kom opp, og så spurte jeg hva dette var for noe. Liksom, når det står en fotograf og tar bilder, og tre stykker står og viser seg frem, så lurer jeg på om dette er noe seriøst. Og, så sa vi at det var band, og de ble litt interessert, og så tenkte vi skulle for å få dem til å gå ned og kjøpe CD-en, og så sang vi en sang for dem, da, a cappello, bare oss og tre, og de var... Jeg ble overrasket til de kunne finne samme folk midt på natten ute i skogen, alt det for seg, så det er litt positivt overrasket med det. Ja. De gikk sikkert og kjøpte han. Ja, de sa det. For å skjønne uten gitaren, så tror nok dere er klar å gjøre det ganske mektig, ja. Ja, det fungerer veldig bra med han tremannen, for han er liksom... Ja, det er så greit, for jeg synger ganske mørkt. Synger han midt imellom, og så synger tremannen lyst. Han er sånn som går vemmelig lyst innimellom, sånn, men det... har du noe annet instrument enn stemmen? Jeg spiller saksofon og keyboard i bandet. Mm. Pluss sangen, selvfølgelig. Ja, jeg synger vel på par-tre sanger, hovedvokal, da, så... Men ikke bare koring med at vi deler på det, og hovedvokal, da, men... Selv om han andre, er han tredje, da, han er jo... Jeg er han andre, og han tredje. Han tredje er jo den som er... Vekken nå, ja. Og han synger mest, da. Ja. Har han noe annet instrument å spille på? Nei. Så derfor måtte vi skrive på CD-en at han synger ikke så rent så lite, står der, sang og kor. For ellers, vi andre har fått en ganske lang linje med at vi spiller forskjellige instrumenter, ja. Sånn at ikke han skal bli sur og leise, så måtte vi få med mye på han også. Ja. Tore, synger du? Jeg synger, ja, på et par, men... Vi har litt problemer med å framføre det uten alle tre nå, fordi at vi har spesialisert det så veldig, sånn, i og med at vi vet at vi kan bruke tre stemmer, så gjerne plutselig så kommer det et refreng som ingen av oss kan synge på, for det er en tremann som synger, sant? Så, stort sett er det han som synger refreng, for da skal vi ha liksom toppene. Men min musikksmak er basert rundt sånn billig amerikansk heavy-pop, egentlig. Ja. Nei, ikke heavy-pop, nå lyker jeg ikke, så det renner han igjen. Altså, 70-tals pompøs rock, jeg mener, Pink Floyd er jo stod ganske ut oppe på lista, og da Rush har gjort en god del bra arbeid, og ja. Ja, pluss at de har jo vanvittig bra platecover. Ja. Nyeste Rush hadde jeg tenkt å kjøpe kun på grunn av platecover. Det er jo litt viktig for... Det er jo viktig for oss også når vi produserer liksom, så dette, så det er jo Tore som har malt platecover da. Maleriet henger på platene faktisk i utstillingsvinduet der, og det er litt viktig altså, lage alt selv. Det skal være en hel pakke. Jeg snakker om multikunstner altså. Ja, det skal være hele pakken, jeg mener. Her har vi satt opp tekstene selv og printet dem, og
sant? Jeg mener, det skal jo, du skal ikke liksom bare stå for musikken, og så er det andre som tar seg av resten, liksom, sant? Det er derfor, folk sånn, ok, vi har ikke tatt kontakt med plateselskap og sånn, men hvis vi hadde fått nærmere platekontakt, da, mot all forhåpning, så ville vi jo helst styrt mest mulig selv, da. Alt som har med det kunstneriske, ville vi jo styre de skulle, liksom, tatt seg av finansiering og distribusjon og markedsføring, ja. Men det er ikke så lett å få komme i samme kontrakt, da. Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Jeg burde jo for så vidt ha en ganske bra sak her, da. Ja, jeg vet ikke, men skal vi holde på nå, så skal vi få selt så mye som mulig nå. Nå oppfordrer de folk til å gå til platene og kjøpe med en gang. Men målet er jo neste sommer, så skal vi spille inn en ny CD, så er 100% bedre kvalitet, både i fremførsel og i, ja, alt. Og da, fra da, så kan vi gå til plateselskap og se at her er produktet, og med deres hjelp så kan vi gjøre det mye bedre. Dette har vi tatt opp på 4-5 dager, og vi har jo faktisk tenkt å gi ut bortimot 17 CD'er på 3 neste år, da. Wow. Ambisiøse som bare... Ja, nei, men vi kommer til å fortsette sånn som dette nå, så lenge vi kan selge såpass mye etter vi... Ja. Ja, vi kjenner jo nok til å kjøpe sånn billige strømper på Rema 1000. Sånn 3-pakninger. Enda litt mer reklame. Nei, det er liksom det, når du... Da har du det du trenger. Poenget med dette er at det er en hobby, og det er gøy, og vi... Så vi har ikke skrevet av disse pengene som vi har brukt på dette allerede, men hvis vi kan selge sånn at vi kan betale for produksjonen, så er det jo glimrende. Ja. Vil dere ikke ut av hobbystadiet, eller? Jo, men altså, vi jobber utenom to av oss, og han går på skole, og det er første prioritet. Musikk er noe veldig gøy som vi bruker mye tid og penger på, men vi har ikke tenkt oss å... liksom satsa og la det gå ut over privatlivet, sånn. Altså, det er mange kvasi-intellektuelle og kvasi-kulturelle personer som liksom, du skal satsa 100%, og du skal bare tenke kunst for overhovedet være en kunstner. Og det er ikke menige, altså, mener Tore har jo fulltidsjobb, og nå skriver han en bok, han maler, og han skriver tekstene våre, så han produserer og lager i hvert fall en tredjedel av musikken, og jeg har hobbyer utenom. Jeg spiller i band her i Skottland, og jeg driver veldig mye idrett og sånne ting. Og, du har tid til å gjøre hva du vil, og det med kreativitet, det kommer... Du kan ikke kjøpe det ved å gi opp en jobb eller noe sånt. Nei, vel, du kan jo ikke det. Du kan jo hente inspirasjon i jobben din for den slags. Det er jo det som er meningen, også, ja. I hvert fall i livssituasjonen, ja. Du skal hente inspirasjon. Ja, nei, jeg tror egentlig det er litt greit sånn som vi gjør det, for det at vi er ikke avhengig av å tenke på at dette her må vi tjene penger på å tjene inn igjen, sant? Når vi lager den, så vet vi at vi liksom, det er kun hobbyprosjekt, og om det, vi lager det så bra vi kan uten å tenke på at det skal hverken selge eller noe sånt som det, og det tror jeg kan være en fordel. Hvis vi nå hadde reist til London og slått oss ned der, gitt opp jobbene og satsa på dette her på fullt, så måtte vi en gang begynt å tenke på en annen måte, ja. Sånn, så det... Ja. Nå har dere jo fått deres første TV-opptreden, så det burde jo hjelpe på det i alle fleste dager. Ja, men det er jo veldig stor pris på at vi får lov til å komme. Nei, det er vi som har æren. Det er vi som har æren. Etter vi har æren av å presentere det best vi får dårlig, det er sånn det skal lyde. Ja, det er veldig positivt at samlet som dere driver med. La oss heller få høre en sang til. Det er gjerne interessant å diskutere hvor flinke vi er. Hva har dere noe å by på? Highway Lizards. Yes. Det er en det er sang om landevegsrøveri og... Nei. Det er jo fra CD-en, det er en teksthefte. Ja, altså, jeg er så... Altså, vi synger jo disse sangene de to dagene vi er i studio, så liksom... Og de gangene vi er på hyttetur, og da... Sang nummer 2? Det er ikke litt nok hyttetur, altså. Nei, det har ikke vært så mye. Det er sang nummer 2 på CD-en. I've seen the highway lizards making their way back to the place where they started again. I've seen the chasers always taking part of the races, looking for something they just can't find. Oh, leave it behind.
out at 4:40 under the line. When at last you arrive, you decide to relax with a bottle of wine. But you've seen it all before, feel you gotta see it just once more to make up your mind. When they gather, talking about wife and weather, somebody choke, telling a joke that the meanest done. I've seen the drifters, I've seen the highway lizards making their way back to the place where they started the game. Have to run before the end of the line. When at last you arrive, you decide to relax with a bottle of wine. Though you've seen it all before, you feel you gotta see it just once more to make up your mind. Det var litt sånn... Det var litt jazz innimellom, altså. Ja, jeg må gi deg en liten musikk siden jeg er her, altså. Det er bra. Det er ikke sånn han er på CD-en, og dette her er sånn spesial. Det var ny, det var ny. Hvordan er denne på CD-en? Jeg har ikke fått tid til å komme den. Er fin på CD-en? Ja, den er riktig, da. Her er det litt sånn frijazz-tendenser når det gjelder både... Sånn, ja, så problemet er at når jeg kom inn i refrenget, så visste jeg ikke helt hvordan jeg skulle synge. For det treier man igjen til å synge det, altså. Måtte vi ta en liten improvisasjon der, men... Det var den spesialiseringen, ja. Ja, men jeg mener at vi øvde litt før vi kom, så hadde det kanskje funket. Men da hadde det ikke vært oss, som vi sier. Det er bra å få det originalt og rett ifra hjertet også, da. Ja. Det er vel en av ideene bak TV-en vår også, tenker jeg. Ja, det skal være spontant og livsglede i det. Litt kontakt med seerne også. Dere skal få lov til å gi vekk noen av de CD-ene dere har tatt. Ja, vi har tatt med en 5-6... stygt, så de kan få lov til å ringe inn og få, hvis de gjør det. Jeg tror de er glad for det. Ja, for å håpe det. Jeg håper det er noen som kikker på dette. Det er det. Både på deres del og på våre del. Og så må jeg ikke la seg skremme av det vi gjør her nå. Når vi har spilt en CD, så er folk som har passet på oss hele veien, som får ikke gjøre stygge ting. Alt er blitt fint på CD-en, altså. Det er bare her det høres litt rart ut. Nei, jeg er imponert, jeg. Jeg får vel kanskje spilt noen gutteprogram eller noe sånt, noe på... Ja da, dere har spilt... Pausemusikk også. Ja, det er en tradisjon her at den gruppen som er i studio med meg, de får bli spilt under hele sendingen. Ja, det er jo... Det er bra. Det er positivt. Jeg vet ikke hvor lenge vi kan holde på med det da, fordi at snart så får vi så mange band i studio at det er helt kokte ned i plater, men... Den tiden så jeg da. Men du snakket litt om musikkmiljøet her i sted. Hadde du... Nei, bare tøys, det var ikke du som snakket om det. Nei, det er jo greit nå egentlig å legge merke til. Vi kom jo ut med denne her rett før jul. Og det er jo utrolig mye som har kommet ut nå. Stavanger-musikken er på vei opp. En bølgetopp igjen, altså. Ja, jeg er sjokkert, og du sier sjokkert. Jeg vil ikke ha hva ordet, men... Imponert, jeg vet ikke, var dere med på julesalget her? Fikk dere ut noe med i forbindelse med julen? Ja, vi kom ut og følte jo egentlig at vi holdt på et marked som var helt mettet, fordi at alle avisene og sånt, det var mer sånn, nå er det et nytt band som kom ut med CD, sant? For det ble liksom standard, sant? To ganger i uka så kom det ut en nytt Stavanger-band, men... Det er jo veldig gøy å se at det begynner å blomstre opp igjen, altså det... Tror dere at det kan holde utover våren også, eller? Vi skal i hvert fall gjøre vårt for at det kommer nytt med jevne mellom. Nei, men det... Vi satser jo på at folk nå får høre på dette, og at de sprer seg gjennom venner og venner og venner og sånne ting, og... Det er liksom koselig å treffe folk nå, så jeg ikke hadde ventet at jeg skulle kjøpt seg den, så jeg likevel har gjort det, fordi jeg har hørt om det fra... andre folk, eller aviser, eller dette tilfellet dette, og radio har vi vært på. Dere skulle ikke tatt dere en tur opp om de andre plateforretningene og gitt de også et lite bunke? Altså, nå har det gått så langt at nå er liksom Platon som er vår plateforretning, så det er greit
Det er egentlig greit. La Platon gi de videre til de andre, kanskje. Ja, de selger de sikkert videre på 250 kroner til forskning og funger. Nei. Nei, men det er egentlig greit nå å ha med hele kontoret. Kjenner folk med på Platon og... Jeg ga oss en veldig fin sjanse til å lage vinduesutstilling og sånt. Vi fikk det gamle vinduet til Dire Straits, så det... Har det gått helt vinduet da? Ja, så det, de har jo vært veldig... Da skal vi ta en kikk på det med en gang, tror jeg. Det var et fint vindu. Takk. Ja. Maleriet, er det til salgs? Nei, det er en gave til teknikeren vår som takk for en meget fin og prisverdig innsats. Egentlig, så det er låst allerede. Men det er så veldig, veldig så viktig at vi har fått tilbakemelding fra de som, stor del av de som har kjøpt det, synes at det er bra å like det, og det er jo veldig positivt utgangspunkt hvis vi lager en ny, at ikke folk har kjøpt katter i sekken her, men at du faktisk får et meget bra produkt for de pengene, og sånn at vi liksom kan se folk i øynene etterpå og si, ja, der ser du. Vi skal reklamere litt for produkter deres under programoversikten. Ja. Så vi kan jo forberede dem på neste CD med å ta inn der. Kan dere ikke ta oss og gi vekk litt til seerne våre nå før dere går fra oss? Spille en sang til kanskje før dere går? Ja. Har dere noe nytt? Ja, ifra neste CD. Ja, det var helt topp. Så da blir det urframførelse. Altså. Ja. Nå, for anledningen så er det jeg som synger, for det er jeg som kan teksten liksom. Så, men det er aldri bestemt før, liksom, rett før vi går i studio, hvem som kommer til å synge av det, for vi må nesten prøve det ut, alle sammen. Det er en del slåssinger, altså, ja, hvem som skal synge av sangene. Så. Men hold opp CD-en her, så får de ringe inn mens dere urframfører helt nytt Just Before Dawnstoff. Det... Skal han ha en sang? Ja, så vil telefonnummeret komme på skjermen nå i blikk, men jeg synes dere skal si det også, og det er 53-18-98 som skal ringes her til. Og da kan jeg kjøpe den. Kjøpene vil man ikke få. Nei, vi skal gi vekk til de som ringer. Ja, det gjør man. Faktisk. Det gjør. Men her får du... Ja. Begrenset antall, så de spiller seg også. Ja, veldig begrenset. Så... Men imens så spiller vi sangen vår med. Jo da. Det er en sang ifra... ifra neste, som heter Running Out of Time. Så som sagt, jeg synger for anledningen da. Ja, jeg gleder meg. Så, ja, ok. And if you're not
Det er fra neste CD, så sånn kommer den til å høres ut. Ja, kanskje han har det sånn. Kanskje han har det sånn, ja. Ja, da er det bare å vente. Ja. Jeg sier tusen takk til dere for at dere ville komme. Ja, takk for at dere fikk den. De som fikk CD-en sier tusen takk for at de fikk den. Ja, håper de liker den. Kommer ned og henter den her hos oss. Ja. Håper det falt i smak. Det var altså Just Before Dawn, her fra Stavanger, ute med CD, går på Platan og kjøper den. Så var det neste lokale helter da. Og jeg vet ikke helt deg, kanskje det blir ingenting da. Hæ? Ha det bra. Ok, siste sang. Kjærlighetens vidunderlige gru.
Tusen takk for oss. Og da er det bare å ønske dere tilbake igjen til RTV i morgen kveld klokken 7. Og nok en gang RTVs sendetider. Tirsdag klokken 21.30, fredag klokken 19.00, lørdag klokken 19.00. God RTV! Came from different realities, gathered for a cause of sympathy, watching the fallen as the evil prepared to rise. Their eyes were filled with knowledge, watching the knife withdraw the stand. Just before dawn they went through their plans. 317, marching in the woods of a golden dream. 317, gathered to fight for a cause. Dark shades in the air make your courage disappear. You need to know, is it friend or is it foe? And when the forces are marching on, you believe the battle is already won. Feel so safe, you know it can't go wrong. 317, marching in the woods of a golden dream. 317, gathered to fight for a Nei, det er helt stille. Jeg ser ingenting her. Med 12 000 på både TV og video. Kvalitet koster det, gjør ikke det også? Ja da, ja da. Jeg legger på en hel masse, og så gir jeg dem 10%. Men jeg tror de gjennomskurer. Så er det litt forbindelig å grine. Leih heller hos Thorn. Tilbud på Philips 25-tommer tekst-TV og videospiller. TV-bord, videohylle og 6 videokassetter følger med uten tillegg i prisen. Time to quiet down now. Close your eyes and go to sleep. Everybody's dreaming now. Curl up and I'll cover your feet.
hush, hush, go to sleep. Daddy's gonna sing you a lullaby. Hush, hush, go to sleep. Daddy's gonna sing you a lullaby. Curl up and not curl.